I forrige time så skrev vi på oppformelen for kovarians på en sånn måte at vi så at den var helt analog med den empiriske kovariansen. Og hva forskjellen på den empiriske kovariansen og den, hva skal jeg si, stokastiske kovariansen eller den vanlige kovariansen? Ja, det ulike vekter. Ja, så her kan du si da at det avviket her har lik vekt. Mens her kan de si at avviket på de forskjellige har generelt forskjellig vekt. Og hvis vi skal regne ut den her, så må vi ha x bar og y bar. Og hvis dere vil, så kan dere skrive en pil på den der. Nå er vi fortsatt på side 62. Vi er fortsatt her i formelsamlingen. Så kan vi skrive regn ut denne først. Kan vi også skrive på den regn ut denne først, og vi kan sette en pil på denne, og vi kan sette en pil på denne. Regn ut denne først. Ok. Da går vi tilbake til side 9. Og da har vi korrelasjonskoeffisienten. Den står også på side 62. Og hva er så spesielt med den der da? Hva er så spesielt med R? Hvorfor definerer vi oss en sånn R? Hvorfor er det ikke bra nok å bare ha en S, X, Y øverst der? Det er ikke bra nok den øverste. Hvorfor har vi den R, X, Y? Hvorfor kommer den inn i bildet? R, X, Y, hva er spesielt med den? Hvorfor har vi den? Ja, altså det er et mål på lineære sammenhenger. Men hva slags egenskaper har den R, X, Y? Det er normalisert, ja. Og det kan vi gjerne skrive bakom her på side 9. Kan skrive den her, er normalisert. Korrelasjonskoeffisienten er normalisert. Kan skrive det over her, eller på siden, eller hvor som helst. Den der er normalisert. Normalisert. RXY normalisert. Og hva betyr det? Hva betyr det at RXY er normalisert? Ja. I dette tilfellet så ligger den mellom minus 1 og 1. Og hvis RXY er 0, hva da da? Hva kan vi da si om X og Y hvis RXY er lik 0? Ingen korrelasjoner. Det er helt rett. Ingen korrelasjoner. Og hvis det er pluss 1, akkurat 1. Sterk positiv korrelasjon, og da er det sånn at store X er assosiert med store Y. Og der da? Her på en måte går det oppover, og her på en måte går det nedover sånn. Bra. Og så går vi på side 10, det ser vi her. Har vi oppsummert det her nå. På side 10, og vi ser også at vi har et eksempel på det her. Vi har tatt med den figuren her i kompendiet. Så da får vi den. Sannsynlighetsregning. Da har vi kapittel 2. Sannsynlighetsregning. På side 14 har vi en del definisjoner. Og del definisjoner på side 16. Alle slår på side 16. Da definerer vi hva forventning, hva sannsynlighet er. På side 16 er det litt teknisk. Men egenskapen for sannsynlighet må alltid være at en sannsynlighet hva kan vi generelt si om en sannsynlighet?
Det noe helt annet. Det den formelen vi har når vi skal når vi har urnemodellen og så konvertere en telling over til sannsynlighet. Da bruker vi den formelen, antall gunstige delt på antall mulige. Men her kan vi si om den generelle egenskapen til hvilken som helst sannsynlighetsfordeling som riktig og som gyldig. Summen 1, ja. Helt rett. Og i tillegg til det, hva kan vi si om hver enkelt sannsynlighet? Hva kan vi si om hver enkelt sannsynlighet? Må være positiv, ja. Kan den være over 1? Kan en sannsynlighet være 1,1? Nei. Det kan den ikke. Og så går det på side 17. Da snakker vi om begivenheter, og så formelverket liksom det samme. Mengdelære så hadde vi Venn-diagram. De kan være fine for å få en visuell oversikt over ting. Venn-diagram på side 20 og side 21. Og så har vi mye formler. Addisjonssetninger. Både en spesiell og generelle. Og en utvidet addisjonssetning. Og så komplementsetninger. Og så total sannsynlighet av tvillingssetningene. Og da kommer vi på side 28. Da kommer vi hit. Og det gir oppsummering over egentlig alle formlene. Bortsett fra tvillingssetningene. Så hvis vi vil, så kan vi ta oss av tvillingssetningene der på side 26 og skrive dem ned og skrive dem inn i formelen. Og da ser vi at tvillingssetningen, den P av A bar og B bar, hva det? Lik 1 minus P av A eller B. Det var den ene. Og så har vi P av A og B. Lik 1 minus P av A bar eller B bar. Så hvis vi tar seg to her som er tvillingssetningene, og så føyer vi dem inn i 28, og la oss si da at vi skriver det inn her for eksempel, her får vi kanskje plass. I en av svar uten her, så kan vi skrise inn den tvillingssetningene. Her. Tvillingssetningene. Ok, la oss starte her nå oppe. Dette er addisjonssetninga. Når den gjelder setninga her, addisjonssetninga? Alltid, ja. Når gjelder den addisjonssetninga her? Disjunkt er blitt foreslått. Uavhengighet er foreslått. Hva er det som er disjunkt eventuelt, og hva er det som er uavhengig eventuelt? Hva er det som er uavhengig? A og B, ja. Begivenhetene, Arne og Bjørnar, er uavhengig. Så uavhengighet er den som forutsatte den her. Det er derfor vi skriver uav til siden der. Det er ikke det samme som disjunkt. Hvis vi går ett hakk ned, og hvis vi vil, så hva slags tegn er dette her? Hva betyr dette tegnet? Og, ja. Så det kan dere skrive ned hvis dere vil, både der og der, at dette betyr og. Så dere kan gjerne skrive en pil litt ned at dette er og. Så addisjonssetninga, det har noe med og å gjøre.
Okej. Okay. Så går vi ett hakk ned och det här är något som heter ja och det har något med eller att göra. Når gäller den setningen där? Alltid, ja. Och når gäller denna? Ja, når Arne och Bjørnar är disjunkte, för det står ju där, så gäller denna. Vilken setning är det som ger sammanhängen mellan och eller? Vilken setning är det som ger sammanhängen mellan och eller? Den generelle setningen här, ja. Denna, för här ser vi att detta är eller och detta är ja. Så og är lik summan av individuella sannolikheter minus nej, eller är samma som summan av obetingade sannolikheter minus og. Husk att vi skrev det här att vi kan också skriva det här på en annan måte hvis vi vill. P av og. Nej, eller. Eller är lik P av A plus P av B minus P av eller. Så vi... Ja. Helt rätt. Og. Så hvis dere vill så kan du skrise det in här under här nå. På side 28. Det får dere kanske plass til. Hvis dere skriver fint under 28. Så skriver vi att P av eller är lik pam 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 minus P av og. Och så har vi här ser vi vidare neråt. Så har vi total sannsynlighet. Det är viktigt att se vad är det som är uppgitt i uppgiften och vad är det vi ska finna. Och avhängigt om vi ska bruka en ena eller andra formeln så spör vi frågeställningen vad är det vi vet, skriv det upp. Detta vet vi pam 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 pam. Vad vi ska finna pam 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 pam. Och då kan vi stirra på sida 28 för att finna formeln vår. Boyes lov, den står helt nederst, vi ska se på den lite senare. Vi ska bara gå lite fort igenom ting nu för att bara vi ska gå igenom några uppgifter. Koblingar, nu är vi kombinatorik. Och det är tellesituationer när vi har en ändlig population. Fyra situationer på sida 31. Det är med och utan tillbakalägging, ordnar eller inte. Så blar vi oss bara fort igenom och det är mycket formler här. Situation 1, 2 och 3, hvis du går på side 32, så är det den formeln vi ska bruka om vi har situation 1, 2 eller 3. Det är på side 32. Men den grundläggande formeln som vi ska bruka i bunden på det här, det är sånt som blir sagt här tidigare. Då ska konvertera telling över till sannolikhet. Vad är sammanhängen mellan telling och sannolikhet? Ja, antal gunstige for A delt på antal mulige totalt. Det er formelen. Slik at det som skal stå oppe her, det er altså enten så er det kombinatorikkformelen eller hva det skulle være, og det som skal under her er en tilsvarende kombinatorikkformelen, avhengig om vi er situasjon 1, 2 eller 3. Greit. Går vi bare raskt gjennom det, betinget sannsynlighet. Her er altså multiplikasjonssetninga, eller egentlig definisjonen av betinget sannsynlighet, er det faktisk. Men jeg har kalt det multiplikasjonssetninga, og hvorfor har jeg gjort det?
Hvorfor tror du jeg har kalt det for multiplikasjonstesten? Kan jeg kanskje egentlig burde kalt det definisjon for betinget sannsynlighet? Multiplikasjon. Og er det samme som å multiplisere to ting? Og hvis du har sannsynligheten av eller, så er det ofte assosiert med å plusse begivenheter. Ok, og her kommer formlene for A og rekke, og så er det forventning og varians. Det har vi snakket mye om. Vekta eller ikke vekta, nå er vi på side 45. Og side 45, der ser du at vi har forventning til en stokastisk variabel. Der er formelen. Men den har vi så mange plasser inni her. Altså vi skrev den bare innenfor hånden her, gjorde vi ikke det? Og den er også på side 62. Slik at den formelen der, den er viktig, men den har vi allerede puttet inn i tabellene våre på side 62, så den er ok. Den finner vi der. Ok. Og så er det bare tilsvarende for varians. Og så er det varianssetninga. Den burde vi kanskje skrive inn et sted, for den har vi ikke skrevet opp noe sted. Variansetninga, den kan vi ta og skrive opp. Variansetning, den sier at variansen til x er det samme som e av x i andre minus e av x. I andre. Så den setningen her, den tror ikke jeg har skrevet noe sted. Og hvor skal vi ha det her, synes dere? Hvor passer det inn her? Se på side 28 eller 62. Hvor burde vi ha den setningen der her? 28 eller 62. Hva foreslår dere? Jeg enig. Jeg foreslår side 62. Og jeg foreslår at vi har den her. På side 62, der på side 62, foreslår jeg at vi kan skvise inn variansetninga. Her på side 62 kan vi skvise den inn et eller annet sted, og den ser sånn ut. Der det variansetninga, og den kan vi skvise inn på side 62. For når vi spør om å finne variansen, da kan vi enten bare bruke den definisjonen der, eller som regel så vil det i oppgaven foran, så finn forventninger, det det vi starter med. Så da har vi allerede den fra før i oppgave A, om du vil. Så det eneste vi mangler for å finne variansen, det e av x i andre. Så det ofte så er det litt lettere å regne ut den, enn å starte på definisjonen. Men hvis dere vil starte på definisjonen, så kan dere få lov til det. Det litt smak og behag. Hvis du kan synes at det mye enklere, så gjør det sånn. Men det her kan i noen sammenhenger være arbeidsbesparende. Men er dere veldig giret på å gjøre det på den ene måten, så er det ok. Så har vi regnereglene. Nå er vi på side 48. Kan vi alle slå opp der på kompendiet? Side 48. Det regnereglene. Og de regnereglene har jeg lyst til at vi skal vite hvor står den. Og da spør jeg spørsmålet, her har vi forventning av en sum av stokastiske variabler. Det står her, 5,14.
Det betyder att vi visst vi för exempel har e av x1 plus e av x2. Vad är det lik? I följe 514. I följe 514 så är det lik. Ja. Om vi vill då så kan vi kalla det här bara en gånger e av en ja plus ja når gäller detta alltid ja helt rätt alltid det där gäller alltid ok och så har vi tillsvarande regnregler för varians. Varför har vi inte en regneregel där för varians här då? Har du inte lärt om det där? Man vad är den formeln där? Ja. 2 i andra ja. Gånger varav x1 plus 7 i andra gånger varja x2 plus 2 gånger t det stämmer. Hur finner vi han? Den regeln där då i finner vi det här i formelsamlingen var något sted, alltså i den tabellen våre. Och då är det enten sida 28 eller 62. Låt oss pröva med 62 först. Ja, men det står inte i tabellen här. Det är lite dumt eller? Det står inte där. Så den måste vi liksom vite lite utenom. Men hvis vi absolutt vil da, kanskje vi skal skvise den inn da. For den er så viktig at den burde kanskje være her, men den passer ikke inn i systemet helt da. Men hvis vi skviser den inn her oppe da, får vi plass til den. Men hvis vi tar den generelle formelen da, vi kan ta... Hvis det her er A, så blir det her A der. Og hvis det her er B, så blir det B der. Greier dere å skvise inn den øverst på side 62, helt oppe i hjørnet her? Eller det vi kan kanskje si da, her er det å snakke om varians. Så her burde den kanskje være, enten i hjørnet her hvis dere vil, eller her er det kanskje plass. Vet ikke om dere har brukt opp plassen i da. Dere kan velge selv. Hvor vil jeg ha den her? Side 62. Skvis inn den der dere føler for det. Variansetningen, eller variansen til en sum, er det. Og hva er forutsetningen? Når er den her gjeld? Altid. Altid. Og så skal vi gjøre noe lurt. Her da, hva har dere lyst til å skvise inn her? Denne? Så hvis vi tar en A foran her da, A
Og B, hva blir det her da? Og her da? Ja. Så hvis vi tar denne formelen, og så skviser vi den inn her øverst på side 62 under forventning eller tyngdepunkt for stokastiske variabler, så skviser vi den inn den her. Får dere plass til det? Tar vi den der. Inn dit hvis dere får plass. Da har vi god oversikt, har vi ikke? Da har vi samlet de fleste. Da har vi samlet de fleste viktige formlene inn i et eller annet sted her. Da har vi kommet ganske langt. Så den formelen her kan vi ta inn dit. Ok. Greit, og så er det kovarians. Der på side 55 i kompendiet, så er det kovarians for stokastiske variabler. Det definert der. Og så er det kovariansetninger. Også korrelasjonskoeffisient. Og korrelasjonskoeffisienten den ligger også mellom minus 1 og 1 på side 58. Og der ser vi at setningen vår er på side 60 blank. Og hvis vi går på side 62 da, så har vi oppsummert alt, fordi at hvis vi går nå nederst, så summerer vi opp hele det der kapitlet her, her vi. For den empiriske kovariansen, den kalles RXY. Og hva er en tilsvarende i denne verden? Hva kalles den i denne verden? Samvariasjonsstørrelsen i denne verden, hva den kalles? Gresk symbol. Roja. Så i denne verden så kalles den normaliserte korrelasjonskoeffisienten ro, mens her kalles korrelasjonskoeffisienten R. Og R, skrevet her, den ligger i dette intervallet, og hva tror dere at ro ligger her da? Samme. Pottelikt. Så uansett om vi snakker om stokastiske variabler, eller om vi snakker om observasjoner, så har de samme egenskapene. R, den normaliserte korrelasjonskoeffisienten, ligger mellom minus 1 og 1. Og helt samme gjelder for ro, når vi snakker om stokastiske variabler, x og y og sånn. Helt likt. Helt samme. Helt analogt. Og hvis det ikke er nok, hvis de er uavhengige, oi sant, hvis de er uavhengige, er det en sterke eller en svake betingelsen? Oi. Oi. Uavhengighet er en sterke eller svake betingelsen? En sterke, ja. Og hva er en svake, da? Betingelsen? Korrelasjon. Korrelasjon er en svake, uavhengighet er en sterke. Og hvis de er uavhengige enn sterke, da er de i hvert fall ukorrelert, og den ligger null. Og hvis de er verdensmester, så er de også Norgesmester. Så her er det ingen korrelasjon. Og her da, hva betyr det? Ingen korrelasjon mellom de stokastiske variablene. Bra. Så da har vi gått gjennom, da er det bare kapittel 7 igjen. Og det vi gjør da, jeg tror at vi går rett på formelen, for her er så mye små detaljer, at vi går rett på formelen. Her er tabellen, mener jeg. Her. Og det er på side 86. Og det, da er vi her.
86 og 87, da har vi egentlig oppsummert hele det gigantiske sjuerkapitlet. Og hvor vi igjen I verdensbildet da? 2b, ja. For det dreier seg fortsatt om stokastiske variabler. Det meste av kapitlet vårt, av kurset vårt dreier seg om stokastiske variabler. Så denne verden definitivt størst. Og nå vi ikke I tabellsammenheng, og da slipper vi å gjøre alt det her store arbeidet som det ofte blir. Når vi må sette inn I definisjonen til varians og gjøre summen og sette inn for tyngden og det putter inn I kalkis. For her, når vi greier å argumentere for at kanskje verden kan modelleres med en spesifikk eksplisitt sannsynlighetsfordeling som velkjent, så det å finne forventning og varians veldig enkelt her. Og da ser vi her antall parametrene vi har, og her ser vi formlene. Og her ser vi hva som betegner situasjonen for at vi skulle kunne rettferdiggjøre og få en sannsynlighetsfordeling som for eksempel binomisk beskrevet. Og da vil jeg spørre, det noen stor forskjell på disse fire sannsynlighetene der? Hva hovedforskjellen mellom dem, vil dere si? Det noen som skilles ut? Hva fellesnevneren på den som har fellesnevner? Hva vil dere si? Normalfordelingen skilles ut, ja. Det synes jeg var godt sagt. Og på hvilken måte skiller normalfordelingen seg ut fra de øvrige? Kontinuerlig, ja. Normalfordelingen eller kontinuerlig, som betyr at hun jevn og glatt, ja. Jevn og glatt. Men hvis vi gjør mange nok forsøk, hva da? Da begynner så hakket det å bli mer og mer glatt, og mer normalisert. Og hvis vi ser også på en annen oversikt, som der, siden 96, kan vi slå på siden 96, jeg litt usikker på om vi skal ha med den her, altså. Som et femte punkt. For det en oversikt over formlene. For det sånn at på siden 96. Kanskje vi skal ha det her. Som en sjette. Eller som en femte. Side 96. Skal vi ta med den der. Lage et bokmerke her på side 96. Side 96 I kompendiet. Nei, I formelsamlinga. Men det jo sånn at hvis under visse betingelser Og det veldig mye detaljer der som vi ikke trenger å huske. Men det vi trenger å huske, for detaljene står jo for så vidt I oversikten der. Men det vi trenger å huske at under visse betingelser, typisk at antall forsøk veldig stor, hva da? Hva da? Da vil nesten hvilken som helst fordeling gå over til kontinuerlig, altså binomisk blir under visse betingelser normal. Hyper blir under visse betingelser normal. Poisson blir under visse betingelser normal. Og de svarte pilene her. Hvilke læresetning det vi kan referere til og som grunn til at under visse betingelser så vil de fordelingene der gå over til de svarte pilene og bli normalfordelt. Hvilket enormt viktig læresetning det som ansvaret for eller forklare den svarte pilovergangen? Ja, sentralgrensesetninga. Central limit teorem.
Och jag vill att på de svarta pilarna här så ska dere skrive CLT, CLT, CLT. Central Limit Theorem, sentralgrensesetninga. Slå på sida 88. 88 I kompendiet. Sida 88, sentralgrensesetninga. Vilke Jeg tror det var tre Jeg tror vi omskrev litt den setningen der. Hvilke tre betingelser må være oppfylt for at sentralgrensesetningen skal gjelde? Punkt 1. Uavhengighet. Det stemmer. Hva det som uavhengig? Ja, de stokastiske variablene, for, så vi skjønner. Vi her. Det dem som uavhengig. Og her, hva det som, hva det vi snakker, som uavhengig når vi snakker om uavhengighet I denne sammenhengen da? Observasjonene uavhengige. Altså hvis ting uavhengige her, og hva mener vi med ting? Jo, observasjonene uavhengige hvis vi snakker om uavhengighet I denne verden. Men nå vi I denne verden, og hva som uavhengige her? Ja, de stokastiske variablene. Så punkt 1, forutsetning 1 for at sentralgrensesetningen skal gjelde, uavhengighet. Forutsetning 2. De har samme sannsynlighet. Samme sannsynlighetsfordeling, de forskjellige stokastiske variablene. Så hvis vi har Nils stokastiske variabler, så forutsetningen at de har samme sannsynlighetsfordeling. Hva den tredje og siste betingelsen for at sentralgrensesetningen skal gjelde? N er stor, ja. Hva N? Antall forsøk, ja. Det bra. Slik at vi har de tre betingelsene. Nå har jeg vel ikke mer tavleplass, men jeg skriver bare sånn. 1, 2, 3. CLT. Uavhengighet. Samme fordeling. Stort antall forsøk. Uavhengighet. Samme p av x lik xi. Ok, gitt at dette gjelder, so what? Hva gjelder da når disse tre tingene der oppfylt? Hva da? Hva gjelder? Hva det som gjelder når disse tre her, så blå her, når disse oppfylt, so what, hva gjelder da? Gjennomsnittet, ja. Og hva med gjennomsnittet? Det normalfordelt, ja. Så det gjennomsnittet som normalfordelt, uansett hva, hvilken fordeling hver enkelt av så karene her har, La oss si at alle disse Poisson. Så vil sum gjennomsnittet av en Poisson-fordeling, når antall forsøk blir stort, være normalfordelt. Og hva tyngdepunktet til den nye normalfordelingen? Til gjennomsnittet? Ja, og det det samme som før. Men hva kan det si om halvbredden, eller variansen,
eller standardavviket? Blir det uforandret, større eller mindre? Mindre, ja. Det helt rett. Det et par ting vi nødt til å ha med i formelen, samlingen her. Hvis vi ser her. Her har vi litt space. På side 86, og da vi her. Det et par viktige formler som mangler her. Jeg har lyst til at vi skal skrise inn for normalfordelingen. Da har vi litt lite plass, men øverst på side 86 her. Kan vi se, oi sånn. Hva skjer det her? Øverst på side 86, der har vi en liten lite felt, og kanskje litt her også. Og jeg har lyst til at det to viktige formler som står i formelsamlingen, som jeg har lyst til å skvise inn øverst til høyre på side 86. Og det de formlene her. Er dere som husker dette? At gauss av negativt er 1 minus gauss av positivt. Så hvis jeg skriver det opp her, ja, jeg bare gjør det litt enkelt her nå, så skriver jeg at gauss av minus z, jeg kan skrive faktisk veldig enkelt, skal vi skrive det gauss av neg, er lik 1 minus gauss av pos. Eller, om dere har lyst til å skrive det matematisk, det kan dere selv velge. Du kan velge hvilken av disse dere vil skrive, og da skriver vi det øverst på side 86. Så skris det inn her, for det gjelder for normalfordeling. Dette dreier seg om normalfordeling. Så skriv inn en av disse formlene der oppe, øverst til høyre på side 86. Kan dere velge hvilken dere vil bruke. Skriv inn en av disse her, helt øverst til høyre, på side 86. Det en formel til vi skal skrive inn. Og det formelen i forbindelse med normalfordeling, for den kontinuerlig. Og det at p av x større eller lik lille x. Og det feil vei eller rett vei i forhold til tabellen vår? Feil vei, ja. Og hva gjør vi da for å liksom komme på rett kjøl? Er lik 1 minus hva for noe? Ja, og det mindre enn lik begge plasser fordi at vi kontinuerlige. La oss ikke komplisere for mye der. Denne formelen her har jeg også lyst til at vi skal skvise inn denne formelen helt øverst der. Helt øverst skvise inn den formelen der. Større enn er lik 1 minus mindre enn. Skvis inn helt øverst under normalfordelingen, for dette gjelder under normalfordelingen. Når vi ikke er så nøye med likhet og større enn og mindre enn og sånne ting, for da må vi skille mellom diskret og kontinuerlig. Men her har vi mindre enn lik på begge plasser, og siden det kontinuerlig, så betyr det ingenting av grunnen som vi har nevnt tidligere. Det to måter. Når du skal gjøre normalfordeling, så er det bare tabelloppslag. Det to måter å få en ekstra ener på i forbindelse med normalfordeling. Og hvilke to måter det? Enten så får vi et feil vei i den større en-greia når vi starter. For det at Gauss-tabellen, den gjelder bare for... Det en ting, man gjelder for større en eller mindre enn den Gauss-tabellen vi har i formelsamlingen. Bare mindre enn, ja. Så hvis vi spør om å få en sånn større enn oppgave, hva gjør vi da for å komme over til mindre enn verden? 1 minus. Det den ene måten å få en enere på.
Og så det en formel som står nederst der. Hva den andre måten å få en ener på? Ja, hvis du får negativt i argumentet i Gauss. Så det to forskjellige måter å få en ekstra ener på i forbindelse med normalfordelingen og standardisering. Og det de to måtene, og dem har vi skvist inn på side 86. Og da har vi alle formlene som vi trenger, veldig komprimert i de tabellene våre her nå. 28, 62 og 81. I neste time så skal vi gjøre noe fantastisk artig. Da skal vi greie å gå gjennom et utvalg her på tavla, alle sju øvingene. Og jeg skal vise dere hvordan vi skal greie å gjøre alle sju øvingene ved bare disse utvalgte sidene her i formelsamlingen. Da tar vi oss en pause.